Turnering her på Bøgeauto Elite Cup. Det har vært storveis. Der skal vi møte Fyllingsdalen, og det ser vi veldig frem til. Et lag som vi har møtt tidligere i turneringen. Og vi skal ta revansj. Veldig mye bra spill, 8 gode fotballag, mange gode kamper. Gratulerer med gull i Bøgeauto Elite Cup!